hvis hele gjengen går konk? Dette er kundefordringsmasse. Hvor mye ville du tape da? 2 millioner, for du får tilbake momsen. Altså det som står som kundefordringer er 2,5 millioner. Sant? Og hvis worst case her, hvis de betaler ingenting, vel, så da sender du inn et skjema til skattekontoret, så sier de at her tar på krav, vi får tilbake momsen, for de har ikke betalt. For vi har jo rapportert et salg på 2,5 millioner med moms, betalt momsen av det inn, 5 millioner, og hatt et nettosalg på 2 millioner. Og hvis de da ikke betaler, så får vi tilbake de 500 000 i moms. Med på den? Så det vi ofte gjør da, så sier vi at ok, av de her 2,5 millioner, så er det 250 som er usikre. 250.000 av disse er usikre. Det er en tøff bransje for tiden. Mye konkurser og sånn. 10% er usikre. Hvis de 250, altså 10% av 2,5, ikke skulle betales inn, hvor mye taper vi da? I stedet var det 2 millioner, og nå er det 10% av 2 millioner, 200.000. For at hvis de ikke betaler, så får vi tilbake momsen på dem også. Så du kan si at vårt maksimale tap, eller vårt anslåtte tap vil da være 200.000. For at da vi vet at vi får tilbake momsen uansett. Det vi gjør da, det er at vi lager en avsetning for tap og krav. Avsetning, tap på krav, på 200.000. Og i resultatregnskapet, så får vi da endring, avsetning, tap og krav, på 200.000. Det er avsetning. Avsett. Men så er det en kunde som går konkurs. En kunde, vi har en fordring på en kunde på 125.000 inkludert moms. 100.000 ex-moms. Og så går han konkurs. Det står i Bustika, han har gått konkurs, Brønnøysund. Han kommer ikke da, og konkursen er ingen middel i boet. Da gjør vi en avskrivning. Og hva gjør vi da? Jo, på det tidspunktet da er en avskrivning. Da reduserer vi kundefordringsmassen vår her. Ja, jeg bare gjør sånn da, for å operere med samme tall. Med 125, og det er en avskrivning av fordringen. Og det er her. Kaller vi det for et konstatert tap på 100, og da får vi tilbake MVA med 25.000. Og da får vi den faktisk utbetalt tilbake, når vi avskriver den her. Avskrivning, avskrivning og avskrivning. Det kalles da for et konstatert tap. Det er forskjell på avskrivning, avsetning og avskrivning. Kunne jo valgt to mindre like ord da, men sånn er det. Blir det som regel regnet i prosentvis? Nei, det er vanlig å gå gjennom konkret fordringsmassen. Summerer du med moms, og så deler du på 1,25 for å få x-moms, og så ser du at det er maksimale tapet vårt. Så det er ofte, da sitter økonomisjefen og kanskje salgsjefen og sånn, så går de gjennom, og så kommer revisor etterpå, så spør de om å få denne, vi kan jo også hende de tar med revisor på gjennomgangen, men det skal de egentlig ikke gjøre, de skal gjøre en vurdering, og skal revisor godkjenne etterpå. Det revisor kan gjøre da, er jo på en måte for eksempel sjekke, ok, hvor mange som har innbetalt, hvor mange som fortsatt står ubetalt i mars. For det kan jo da være en indikasjon på hvor stor den avsetningen burde være. Ja, skulle du? Ja, når du allerede har fått et tap, du skal ikke endre en avskrivning. Jo, det er et godt poeng. Her nå, hvis den her du har avskrevet nå, inngikk i de 250, så blir jo plutselig må du gjøre en halvering av avsetningen din. Sant? For da er halvparten av den avsetningen gått over fra å være avsatt til realisert. Og da vil jo du kun stå igjen med for eksempel 100 som avsetning. Så det jeg kunne gjort her da, bare for å ta ditt poeng, det er jo at da skulle denne 200 her reduseres med 100. For den er jo nå blitt et konstatert tap, og så reduserer du avsetningen også med 100.
Det er et godt poeng. Men det, så, det, altså, prosessen... Sånn, vis, sant? Ja, du skjønner, sant? Altså, for da reduseres behovet for avsetning. Prosessen er sånn at du avskriver etter hvert, da. Og så ved nyttår, eller ved regnskapsavslutning, så tar du fordringsmassen, det som står igjen, og så regulerer du den bare egentlig en gang i året, eller eventuelt hver gang du skal avslutte regnskapet, så gjør du en avsetning. Det er måten du gjør det på. Og da har du på en måte fått renska opp kundefordringsmassen med det som er avskrevet og sånn. Skjønner du at du gjør en separat opptelling nyttårsaften? Så du gjør ikke så mye med avsetninger gjennom året, men du gjør det per nyttårsaften. Så du beregner avsetningen hele året? Ja, ja, eller per balansedato. Og endringen er jo per 1.1. og 31.12. Og så er det endring i avsetning, og det, avsetningen er jo alltid på den datoen du avgir regnskapet. Etter at du for eksempel har avskrevet en del fordringer i løpet av året. For IB-en var jo avsatt på grunnlag av den fordringsmassen du hadde da, med A, B og C. Et år senere så er kanskje A, B og C ikke kunder lenger. Nå er det D, E, F som er problemet. Sant? Så det varierer. Det er en oppgave her knyttet til det her da, som illustrerer mye av dette her. Det som vi kunne ha tatt bort her, det er jo på en måte at det er noen fordring på ansatte og sånn, som er ryddet opp også, men det kompliserer kanskje det hele litt, men det er en relativt grei oppstilling, og her ser du da hvordan dette her gjøres. Her har du avskrivning, som er vist, og så må du reklassere fordring på ansatt, den kunne jeg tatt ut da, og reklassering av forskudd for kunde, så til slutt da så rydder du opp det her, og da får du at kundefordringen egentlig bare 1,5 millioner. Etter at du har avskrevet, etter at du har ryddet opp for noen kaposter som ikke skulle vært med der. De to siste kunne jeg droppet da. Og så gjør du en avsetning for kundefordringen på prosentbasis. Og i andre tilfeller så gjør du ut fra en konkret vurdering, og da finner du ut at nødvendig avsetning er 100 000. Samme som vi hadde der. Og så da må du hensyn til hva som allerede står der fra før, per fra året før. Og så må du hensyn til økningen fra 60, som var et år før, til 100 ved utgangen av året. Avsetning første var oppgitt til 60 000. Så da trenger du bare å øke fra 60 til 100 med 40 000. Som blir belastningen i år da. Ja, da tror jeg vi skal ta og ha det gode artsjon. Vi skal flette, kan ta den etter lunsj, tenker jeg. Vi har ett kapittel som står igjen om omløsningsmidler, og det er artsjo, og den tar vi etter lunsj. Og da har vi en midtimeoppgave som heter 4MTI, varelager. Dette var, i fjor så var dette innleveringsoppgave nummer to. Eller nummer to, ja. Men nå har jeg tatt en annen som innleveringsoppgave knyttet til varelager. Men dette er en ganske viktig oppgave fordi at den omhandler endring av regnskapsprinsipp. Endring av det. Så setter du godt inn den, for det er en ganske god oppgave. Så spørsmål D har ikke dere så mye forutsetning om å svare på, men jeg tar det med for å si det sånn, så skal vi gå inn litt i god regnskapsskikt der. Men se spesielt på A og B da, og C også er litt vanskelig, men A og B er viktig, for å si det sånn. Ok, og så møtes vi en kort over 11.